Hola amigos! Ja, nå er det snart slutt på sommeren her. Ifølge værmeldingen så er det siste dag med sommer dette. De har truet med regn i morgen, men dette er jo mer i dag, så det er aldeles ikke sikkert at det blir noe av det da. Jeg håper jo ikke det da. Det har ikke regnet her, bortsett fra en regnbyge, så har det ikke regnet her siden i mai en gang, i begynnelsen av mai. Så det har stort sett vært ganske greit. Vi har jo opplevd regn da, men det var jo når vi var på tur nordover. Da hadde vi et par dager med regn helt oppi nord, opp med kysten. Der er det jo vanligvis dårlig vær, så det var jo ingen stor overraskelse. Ja, jeg har altså hatt temperaturer som har ligget og vekslet mellom 30 og 35 grader siste uke nå. Ganske behagelig. Nå har det lagt seg mer i ro rundt 30. Og i morgen da så tror de at det skal falle helt ned i 26 grader med regnbyger. Men jeg har mine tvil. Jeg tror ikke det kommer regn. Altså, sånn er himmelen nå. Ser det ut som regn? Nei, det gjør ikke det. Det ser egentlig bare nydelig ut. Hvis noen lurer på hvor jeg sitter henne, så er det i parken rett ned forbi Mercadona. Det var jo mange som har vært her, så vet hvor det er. Der er Mercadona. Ja, det ble vist litt overeksponert, men... På mandag, da... Jeg har jo en sånn blodtryksmåler. Jeg måler blodtrykket hver eneste dag. Mandag, da målte jeg så høyt blodtrykk at jeg dro rett til legen. Og han synes også at det var enormt høyt. Så nå har jeg fått noen ekstra gode medisiner, og ja, nå er egentlig blodtrykket ganske bra igjen det da. Så i morgen skal jeg til nye og mye mer omfattende kontroll på helsesenteret her. Men jeg tror ikke det er noe problem, jeg tror det går ganske greit nå. Jeg er jo et høytrykksystem, det har alltid vært, eller i hvert fall i det siste, de siste årene. Så nei, nå er det nede på, med de nye medisinene, lågere enn hva det har vært på veldig lenge. Vi driver sykleturer, har tatt det litt med ro i det siste da, men i dag så tenkte vi skulle ta en litt lengre tur opp til Harley-Davidson-senteret, opp til restauranten der. De har redusert kvaliteten på maten der oppe ganske mye dessverre, så det er ikke sikkert at det blir noe middag. Det får vi vurdere når vi ser menyen. Det er lenge siden sist vi var der, sikkert et år siden. Før så var vi der veldig ofte, for de hadde så god og billig mat. Men i forbindelse med finanskrisen så hadde de altså redusert kvaliteten på maten, og det er veldig lite lurt, for vi ville jo ikke ha dårlig mat. Hadde de lagt på prisen litt, så hadde det gjerne vært en annen sak. Liker jo ikke det heller da. Men at de reduserer kvaliteten på maten, det er ikke noe særlig bra. Men vi har det ellers for øvrig veldig bra her i Merida. Ingenting å klage på hvis vi bare ikke får det regnet som er varslet til i morgen. Og jeg tror det kan gå ganske bra. Jeg tror ikke det kommer regn. Så da får jeg ønske dere en riktig god helg. Det har vi tenkt å ha her i Merida. Vi snakkes. Ha det godt.